Kjekk å ha, kjekk å ha, i hvert fall kjekk å ha, kjekk å ha. Ikke kast dem, du får noe bruk for dem en vakker dag. Jeg tennissko for tennishaller, jeg har tennisalbu og tennisballer. Også jeg som aldri har satt mine ben i en rekert. På veggen har jeg et barometer, jeg ser aldri på det, men jeg vet hva det heter. Og hvis naboen skulle kle seg naken, så har jeg kikkert. Kjekt å ha, kjekt å ha, kjekt å ha, kjekt å ha. For en dame som du vil jeg leve, vil jeg leve. For en dame som du vil jeg leve nu, vil jeg leve nu. Natt forbi en stillnet melodi, tåke tanker og gi meg fred. Jeg trenger en å våkne med. Og mennesket er et dyr som søker selskap med sin art. En blir to og to blir tre når livet først tar fart. Det er ingen vits å sitte for seg selv. Livet er for kort da likevel. Det var en dag i august i fjor at bikkja fikk hetta og fulgte spor og kom ikke hjem før dagen etter. Makeløst ekstraplan engelsk seddel. Fyllebikkjen! Det går en strøm av slitere fra verksted og kontor. I huset venter fruen, på kjøkkenet står mor. De få som blir igjen tar siste sjans og går i heksedans. Kom igjen! La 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 la. La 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 la. Det er sommer, det er varmt om natten. Liv har fått på seg den hvite hatten. Det er 20 graders vann på katten. I hvert fall er det sikkert mer enn natten. Spis krokanis eller sjokolade. Ta en svømmetur på Frognerbadet. Kan du noen steder bedre ha det enn i Bergen nå på sommeren når de stressa folk alle er forsvunnet til Mallorca eller sitter i en ferjekø ved Lavik. Ja, ved Lavik. Jeg har et godt lite råd å gi hvis du skal på konditori. Hold godt fast på kringla di, så har du noe henge fingra i. På vippetangen kom til dori. Jeg har mange deilige ting å sette tenna i. Jeg før du veit det har du mista sjela di. På vippetangen kom til dori. Vippetangen kom til dori. Ta aldri frem sjela di der. Vippetangen kom til dori. Si aldri som det er. Nei, jeg sier det nå, og det er godt. Men slutt å høre etter før det er for sent. For det er andre som har aksjemajoritet i vippetangen konditori. Vi går i ruten mellom Kirkenes og Mandal. Vi går i ruten mellom samfunnshus og festsal. Og hva vel lov, så skal vi fortsette med det. Musikken har vi med, musikken har vi med, musikken har vi med. Yeah, tut tut tut.